Trykker du her, kan du velge hvilken kilde du ønsker å høre på musikk fra. Du kan velge mellom Bluetooth, DAB, AM eller FM-radio. Du kan også sortere menyen hvis du ønsker det. Det er bare å manøvrere slik. Videre, hvis vi går ned til lyd, så kan vi justere lyden her. Vi kan også høre hvor i bilen vi skal høre på musikk. Vi kan ta all lyden bak, eller all lyden foran. Vi kan også gå til venstre og høyre.